Hei og velkommen til denne filmen der jeg skal gi deg tips og triks i forhold til hvordan du skal organisere din studiehverdag som student på IKT PEDMUK våren 2020. Aller først, husk på å semesterregistrere deg på Studentweb og betal semesteravgiften på 600 kroner. Et annet godt tips fra min side er å studere sammen med andre. Hvis du går inn i forkurset som du finner under moduler, og forkurs, klikk på «Lag en plan for ditt studiearbeid». Når du kommer inn her, så vil jeg at du skal tenke gjennom en del ting, og jeg anbefaler å se disse videoene. Men viktigste av alt er å ta stilling til om du skal studere alene eller sammen med andre. Og jeg anbefaler absolutt å studere sammen med andre. Og her har vi laget en slags dating-service, der du kan gå inn i et diskusjonsforum, og så kan du søke etter samarbeidspartnere, hvis du ikke allerede har det. Min anbefaling er å ha i hvert fall en læringsvenn, kanskje to, eventuelt tre. Hvis du jobber i et team med andre på samme skole, så er det jo naturlig at dere danner en kollokviegruppe og studerer sammen. Denne datingtjenesten har jeg delt inn i følger. Jeg kan bare studere på lørdag og søndag for eksempel. Klikker dere på den, og så skriver du et innlegg, og så ser du for eksempel her at noen har lagt inn forslag om hvordan man skal komme i kontakt med den personen og lage en kollokviegruppe. Så gå inn og slett innlegget etterpå, etter dere har fått en læringsvenn. En annen viktig ting er å planlegge når du skal studere. Jeg anbefaler at du lager en kalender der du setter av tid i uka for når du har tenkt å studere for hver uke gjennom semesteret. Og da må du vite hva du skal gjøre, og det får du vite på mange måter på forsida i Canvas-kurset. Jeg blar meg nå nedover forsiden, og det du vil møte da ganske kjapt, det er semesterplan. Her finner du semesterplan, her kan du scrolle deg nedover for å se hele semesterplan. Men bare for ordens skyld, hvis vi går helt nederst på siden, så får vi et emnesammendrag. Og i dette emnesammendraget så ser du datoene for alt som skal leveres i dette kurset. Her er det sånn at her ser jeg at den 26. januar så skal multiple choice'en for modul 1 leveres. Dette her er en fremdriftsplan som jeg har satt opp for deg, som jeg anbefaler deg på det varmeste at du følger. Det som skjer i det vi har passert denne datoen, det er at jeg gjør om den datoen til 22. mai, som er endelig innleveringsfrist for oppgaver i dette studiet. Dette skal jeg forklare deg mer nøye når vi går inn og titter på semesterplanen. Men nedover her så ser du alle datoer for leveringer av diverse oppgaver, og hvis du vil se på oppgaven så bare klikker du på denne linken, og så kommer du til den aktuelle oppgaven. Nå tenkte jeg at vi skulle se på semesterplanen mer i detalj. Den ligger jo her på forsiden i Canvas-kurset, men du kan også klikke på denne linken, og da får du den opp som et eget dokument. Og jeg skal zoome meg inn sånn at det ser litt bedre ut for oss sammen her nå. Her, denne semesterplanen har litt forskjellige farger, og det er at gul farge, det er en farge som er anbefalt progresjon og multiple choice tester. Oransje farge er anbefalt progresjon og viser oppgaver du skal levere til eksamensmappe 1. Rød farge, det er absolutte frister, og det er koblet til eksamensoppgavene i eksamensmappe 2 sammensatte tekster og eksamensmappe 3 Flipped Classroom, og knyttet til de to peer review oppgavene som skal leveres til absolutt gitte tidspunkt i dette semesteret. La oss nå titte og bevege oss sakte men sikkert ned dette semesteret uke for uke. Og det første tipset mitt er, prøv alltid å ligge i forkant av semesterplanen. Hvis du skulle bli syk, hvis du skulle havne på reise, et eller annet, så er det veldig lurt å heller ligge i forkant enn i etterkant. Jeg kan ikke si dette tydelig nok. Så la oss starte. Det første du skal starte med i kurset, det er et forkurs. Hvis du var student på IKT-MUK i høsten 2019, så behøver du ikke gjøre dette, det er det samme forkurset. Men hvis du er en ny nettstudent, så er det veldig mye for deg å hente ved å ta og gå gjennom, lese og se videoene i dette forkurset. Dette er ting vi forutsetter kjent når du starter opp med studiet.
Så det den første modulen da. Det IKT og læring. IKT og læring, den har fem kapitler, og de i stor grad omtrent som å skulle lese pensum. Det mye tekst, det mye artikler, det en del videoer, men dette skal leses, og dette skal avsluttes i en multiple choice test på slutten av modulen. Denne modulen også veldig fleksibel, men den bygger på læringsteoriene og profesjonsfaglig digital kompetanse som ligger i bakgrunn i forhold til alle de resterende modulene i kurset. Vår anbefaling å ta modulen i den rekkefølgen som vi har lagt opp til. Så kommer vi til modul 2, digital studieteknikk. Dette en modul som også i stor grad består av å lese tekst, video, lese artikler, gjøre oppgaver. Og den har to oppgaver som du skal gjøre, og vi anbefaler da å gjøre det i uke 6, før søndag klokken 23.59, som alltid fristen for oppgaver som skal leveres i eksamensmappe 1. Unntaket 22. mai, da alt skal være levert klokka 14.00. Så denne modulen inneholder en oppgave i forhold til egenvurdering. Det vil rett og slett si at du skal først gjøre en oppgave, og så skal du vurdere deg selv ut fra gitte vurderingskriterier. Både å gjøre oppgaven og gjøre vurdering av deg selv en del av oppgaven. Den andre oppgaven, det oppgave Torslor og Tusjemetoden. Der skal du vise at du klarer å håndtere det du lærer om tusjemetoden, og du skal gjøre dette praktisk og levere dette i Canvas. Modul 1 og 2 har 14 dagers varighet. Når vi kommer til modul 3, sammensatte tekster, så har vi satt opp 3 ukers varighet til denne modulen. Og det som tilfellet her, det at her det knyttet opp mot en eksamensoppgave som skal leveres i uke 9, nemlig fredag 28. februar. Og her det lurt å ta i bruk muligheten for veiledning. Det på ingen måte obligatorisk, men vi anbefaler deg å benytte den muligheten. Du har to muligheter å få veiledning på, og informasjon om det den får du på første siden i modulen sammensatte tekster. La oss klikke oss dit og titte. Jeg går altså inn på modulen sammensatte tekster, og på forsiden så skriver vi om muligheten for vurdering ganske langt nede på siden. Her vi inne, og her det sånn at hvis du vil ha en veiledning, så må du hente ned dette veiledningsdokumentet. Det har vi her liggende. Det en Word-side der du fortsetter å fylle inn informasjon. Du går altså inn på aktiver redigering, og så fortsetter du her, og så fyller du ut, og så svarer du på de spørsmålene som stilt, og det 3 spørsmål nedover på arket, der du må beskrive dine tanker om denne oppgaven. Her det nemlig en tekst du skal remediere, og det da kjøreplanen, tanken din, hva du har tenkt å gjøre med eksamensoppgaven, som du kan få en veiledning på. Da leverer du dette tekstdokumentet innen utgangen av uke 5, og så vil sensor gi deg en tilbakemelding og tips på om dette var bra, greit, og så videre. Tips til veien videre kanskje. Hvis du må ikke følge denne planen du har, det helt opp til deg, men det nok lurt å ta en tilbakemelding av sensor. Dette en modningsoppgave som går over tid. Vi vil også vise at vi kan gjøre dette på en ny måte som vi skal prøve for aller første gang dette semester her. Det nemlig videoveiledning. Det vil si at jeg og kollegaene mine, vi møter deg i et videomøte på Whereby IKT PedMOOC. Og der det sånn at du må ha fylt ut det samme veiledningsskjema på forhånd. Og så legger du fram dine tanker i 5 minutter, og så får du 5 minutter tilbakemelding. Og de kommer fra meg og fra medstudenter, for det nemlig 4 studenter i denne veiledningsøkta. For å reservere tid til dette, så går du inn på denne linken, bit.ly/veiledning-st,
som står for sammentatte tekster, og hvis man går nedover på denne siden, så kan man da skrive seg inn i dette dokumentet med navnet sitt, og så møter man opp på denne adressen til det tidspunktet som angitt på toppen av denne her. Og her det første mølla som gjelder, det ikke dekning for å gi dette til alle. I uke 10 så starter vi med modulen digital dømmekraft som skal da holde på i 2 uker. Og den første gangen du stifter bekjennskap med medstudentvurdering eller peer review. Og denne her har en absolutt frist. Så denne oppgaven som du skal gjøre i digital dømmekraft, den skal leveres søndag uke 10. Og i løpet av uke 11, før søndag uke 11, så skal du ha gitt tilbakemelding på de 2 oppgavene du har fått utdelt av meg i Canvas. Og der skal du gi tilbakemelding på 2 studenters arbeider ut fra gitte vurderingskriterier. Så til modul 5. Den også beregnet 2 ukers varighet. Den heter klasseledelse i teknologirike miljøer. Den starter i uke 12 og holder på ut uke 13. Her skal du lage en oppgave for innlevering i forhold til klasseledelse, og da skal du bruke et program som heter OneNote klassenotatblokk, og den skal leveres i Canvas. Så til en stor modul som heter vurdering for læring. Vurdering for læring begynner vi med uke 14 og holder på med til og med uke 16. Her det 2 oppgaver som skal leveres, og det oppgave i digitale tester der du skal lage en digital test og levere og få en godkjennelse på dette her. Vi har også en spennende oppgave i forhold til skrivehastighet, der vi skal teste ut hvor raskt skriver du på tastatur kontra hvor raskt du snakker. Den skal også leveres innenfor de fristene som står i emneoversikten. Men også i modul 6 så har vi en peer review oppgave. Så i uke 15 før søndag så skal du løse oppgaven i vurdering for læring, og i løpet av uke 16 så skal du gi tilbakemelding på 2 medstudenters arbeider ut fra gitte vurderingskriterier. Den siste modulen i dette kurset, det heter Flip Classroom, og den også relativt stor, derfor har vi gitt 3 uker til den, starter i uke 17 og holder på til og med uke 19. Og denne modulen det knyttet opp en eksamensoppgave til, den skal leveres 22. mai klokka 14.00. Vi har ikke beregnet på noen måte at det skal være veiledning på denne eksamensoppgaven slik som på i sammensatte tekster. Det fordi studentene ved tidligere anledninger har sagt at denne oppgaven enklere å skjønne enn hva sammensatte teksteroppgaven Men ut fra de erfaringene vi gjør oss i sammensatte tekster, så skal vi vurdere om vi kommer til å gjøre det når det nærmer seg mai. Nye utsatte eksamener kommer ganske raskt i dette studiet. Så hvis du skulle stryke på eksamensmåte 2 sammensatte tekster, så får du en ny mulighet den 13. april, som så tidlig allerede ny utsatt eksamen i den modulen. Og skulle du stryke eksamensmappe 1 eller eksamensmappe 3 Flip Classroom, så ny utsatt eksamen 1. august 2020. På førstesiden i Canvas så har du alltid en oversikt over de tingene du skal gjøre liggende borte til høyre. Her ser du de kommende tingene som skal leveres. Her vil du også få opp en beskjed når en av sensorene har vurdert oppgavene dine. Og det sånn i forhold til den planen som ligger her, at hvis du leverer oppgaven i eksamensmappe 1 i forhold til den progresjonsplan som vi har satt opp, la oss ta et eksempel med at du leverer oppgaven i toslor i uke 6. Ja, da vil sensor gå inn i uke 7 og gi deg en tilbakemelding på om den bestått eller ikke bestått. Og hvis den ikke bestått, så får du en ny mulighet før 22. mai. Hvis du ikke leverer innenfor de fristene vi har satt opp, så garanterer vi ikke at oppgaven blir rettet før endelig eksamensdato. Til høyre på forsiden så har du også en kalender, bare så du klar over det.
Her kan du trykke deg gjennom alle stedene der du ser en sånn grå utheving. Det vil si at da skal du levere et eller annet. Så klikker du på datoen, så ser du utheva hva som skal leveres denne datoen fra emneoversikten nederst på samme side. Har du faglige spørsmål underveis i semesteret, så er det naturlige stedet å gå til diskusjonsforumet. Når du trykker på diskusjoner, så vil du se at du får opp de forskjellige trådene knyttet til hver enkelt modul. Her borte så kan du lese til høyre at det finnes til høyre så er det to innlegg, og to av dem har ikke du lest. Tilsvarende sammensatte tekster på dette tidspunktet da jeg laget denne videoen, så er det 17 innlegg, og denne studenten har ikke lest noen av dem. Når man lurer på noe, så er det mest naturlige, det er å gå og trykke på sammensatte tekster, som jeg bruker som eksempler. Hvis du hele tiden skal følge opp med hva som har skjedd siden sist, så kan du trykke på denne knappen som heter ulest, da vil du få opp de innleggene du enda ikke har lest. Ellers så blar du deg nedover, leser spørsmål, leser svar. Jeg gir i veldig stor grad videotilbakemeldinger, så da må du se videoen med det svaret jeg har gitt. Og så jobber du deg nedover. Hvis du jobber deg nedover et helt diskusjonsforum uten å finne svaret på det du lurer på, ja, da går du inn og så trykker du på svar, og så skriver du inn det spørsmålet du måtte ha. Og så svarer vi veilederne i teamet så raskt som mulig, og vi setter også pris på at medstudenter svarer. Men det finnes også en annen løsning. Det er veiledning, og det kaller vi for videoveiledning. Og det er en stor service vi har i dette kurset. Hele 20 timer i uka kan du få en-til-en veiledning av en av våre veiledere. Veiledning er tilgjengelig til disse tidene som du ser her. Du går inn på denne adressen, whereby.com/heofmook. Når du kommer inn der, så sitter en av våre veiledere tilgjengelig i denne tjenesten. Her kan du se hverandre på video, og kanskje viktigst av alt, her kan jeg gå ned på share, og så kan jeg velge å dele skjermen, slik at jeg kan vise veileder hva jeg har problemer på, og veileder kan da raskt svare på hva som eventuelt er løsningen på problemet, får vi håpe. Kursets Facebook-gruppe er til for å stille generelle spørsmål. Men vi er ikke så glad i Facebook, for det er nesten 400 studenter på dette studiet, og når vi svarer så kommer den så fort ned i denne loggen i forhold til innlegg, at neste mann som lurer på det samme, den orker sannsynligvis ikke å bla seg så langt ned at den får svaret på dette her. Men det er en offisiell kanal i forhold til generelle spørsmål du lurer på. Vi mennesker er forskjellige. Derfor liker vi å studere på ulike måter ut fra hvordan vi liker å lære på. Det du har fått presentert i denne videoen her er noen av mine tips i forhold til hvordan jeg vil anbefale deg å studere. Og så må du finne ut selv hva som passer for deg. Lykke til som student på IKT PedMOOC 2020!